Vi skal få inn resten av parene også når vi står bak her mens det danses. Vi ber også par 32, 31, 33 og 34 om å komme ut og så stille seg langs scenekanten. Dette er da Folkesving Senior 1 slow-finale, altså sakte finale. Vi ber, vi skal danse en vei, etter et par selvfølgelig. Da ber vi par 30 om å gå fram. Er danseren klar? Musikken er klar? Vær så god. Sammen med Rob Rio med venn og Tito og Låsting i kvartet. Så her blir det dans ute i små timer senere. Vi skal få fram neste par, så par nummer 32. Hvis dere kommer fram. Vi gjør en stor applaus. Og så må jeg spørre om dere klar. Hvis ikke så har dere vært her. Selvfølgelig. Er musikken klar? Vær så god. Thank you.
Musikken klar. Vær så god. Thank you.
til Pari 34, og jeg må spørre dere fem parene litt om musikken. Vil dere gå frem og takke skuteri? Jeg vil slanke oss. Da går frem. Skuteri, thank you for the music. Samme gjengen her, Folkesing Senior 1, skal nå ha finale i Fast. Også kalt Rask. Går det fort der, det er en flow, som er sakte. Vi er straks klar. Også i denne delen av finalen, Folkesing Senior 1 finale Fast, er det Skuteri sin musikk. Your music also in this time. Er vi klar? Dommerne klar? Er publikum klar? Så bra! Da blir vi par 30 om å gå fram. Gjennom en skikkelig applaus. Er danserne klar til å prøv den, det er vi, musikk. Please send back.
takke par 32, og vi ber par 31 om å komme fram. Til sin fast finale. Så vi starter sammen klar. Musikken klar. Vær så god. Musikken er klar, vær så god.